Titlen på filmen er Sex. Ja. Hva vil du si filmen handler om? Nei, den handler jo om sex og seksualitet. Det begynner med to kollegaer som er feire, som sitter og prater med hverandre i lunsjen, og en forteller om en drøm han hatt, hvor han har drømt at David Bowie har sett på han som om han er en kvinne. Og den andre forteller at han nettopp har hatt sex med en mann, en kunde. Og dette, disse her er jo helt sånn vanlige menn, egentlig, som kommer fra, ja, som har vært sin familie, kjernefamilie, liksom, barn og, ja, helt vanlige. Så dette her blir jo liksom en overraskende ting for de å ta inn, da. Kan man trygt si. Mm-hmm. Hvorfor er hovedkarakteren feire? Det er en litt uvanlig yrkesvei, kanskje. Er det noe symbolikk her? Nei, det er ikke det. Det er lett å tro det, kanskje. Hvis man tenker jo sex hele tiden, man tenker ofte koffert og sånn, og da kan man liksom tenke at det har noe med det å gjøre, piper og sånn. Mm. Men det er ikke... Men jeg tenkte egentlig bare det at det kunne være fint å se... Og gjøre research på en annen yrkesgruppe som jeg ikke kjenner fra før, liksom, og se om, ja, om det er noen fellestrekk ved de som jobber som feire. Og, ja, og så gir det også en mulighet til å komme opp, da. Sånn rent bildemessig. Vi kan komme opp på takene. Mm. Vi kan se byen fra en annen måte. Mm-hmm. Ja, og Torbjørn, du spiller jo en av disse to feirene. Kan du fortelle litt om din karakter? Hva slags utfordringer er det han møter i filmen? Nei, han som Dag Johan nevner, han, det er en ganske vanlig type som våkner med disse drømmene da, som han, at David Bowie ser på ham som en kvinne, det plager ham, han går liksom bale med dette her for å, hva det betyr at noen andre ser på deg på en annen måte enn du selv oppfatter deg, og hvordan oppfatter du egentlig deg selv, og hva er egentlig liksom forskjellen med å være, hva betyr det å være en mann, hvordan er det å være en kvinne, uten at, og liksom det, ja, som sex på engelsk måte spiller på både kjønn og seksualakten, at det er liksom, ja, han driver og fyr som ikke har tenkt disse tankene før, så nå begynner han å snakke om det, og i møte med sin kollega som også er så åpen med hva han har opplevd, så er det, ja, det er jo, Dag Johan skriver jo manus også, det er jo så fantastisk å vanlige menn sitter og prater om disse tingene som vi egentlig ikke ofte setter ord på. Det har vært utrolig gøy og en glede med å gjøre denne filmen her. Mm. Og dere har jobbet sammen før på blant annet Prisbelønte barn. Hva slags regissør er Dag Johan Haugryde? Hvordan er det å jobbe med han? Nei, det er veldig bra det. Nei, det er jo sjelden man jobber med en regissør som også har skrevet teksten. Mm. Manuset, sånn at mest arbeid med Dag Johan skjer på forhånd i samtaler og i en slags forståelse, at man skjønner hvilken vei man skal, og så er det på sett at det liksom trekkes bare stille og rolig uten man egentlig merker det selv i en retning. Mm. Så det er veldig, ja, føles veldig kreativt og trygt, som vi skuespillere trenger at det er, for at man skal tørre å prestere på sitt beste. Var rollen skrevet til Torbjørn har allerede? Mm, det var det. Ja, ja, så du hadde han i... Ja. Ja. Lett kunne se for det. For Torbjørn og Jan Gunnar egentlig, som jeg også jobbet sammen med i barn. Eller, vi har jobbet mye. Ja, så du kunne si, det er ikke sånn du sier det, kunne du si til meg. Jeg kunne ikke. For at du egentlig visste at det var det bra. Og for oss som er glad i Oslo som karakter i filmen, så er det så gøy at du her har valgt Økern og Ensjø, der handlingen foregår. Hva er bakgrunnen for det valget? Nei, altså dette er jo første film i en trilogi, og de ulike filmene pågår på ulike steder i Oslo. Og da prøver vi liksom å gå litt sånn ordentlig inn i disse lokalmiljøene og utforske bydelene. Mm. Og Økern og, ja, er jo en bydel i forandring, veldig stor forandring vil jeg si. Men det er også en spesiell bydel fordi den er så veldig, man prøver liksom å få til det at folk skal bo der, og så er det veldig mye næring der, og så er det også veldig mye trafikk. Så sånn sett så er det jo liksom en spesiell bydel å oppholde seg i. Det er en vanskelig bydel å ferdes i, vil jeg også si, fordi hvis du skal fra et sted til et annet, så må du krysse masse motorveier for å komme frem. Og det det hadde vi liksom lyst til å gå inn i da, og se på. Mm. Til slutt, dette er først i en trilogi. Hva er visjonen din for denne trilogien? Nei, visjon er et stort ord. Det er det vi prøver med den trilogien er jo å
for snakke om sex, drømmer og kjærlighet, for jeg mener at alle filmene handler om det, og at vi går inn i den tematikken på tre veldig forskjellige måter. Så det har vært et poeng å lage tre filmer som på en eller annen måte handler om det samme, men som også oppleves veldig, veldig forskjellig. Og det tror jeg per nå at, at de kommer til å gjøre. Mm. Og del 1 er altså på kino 1. mars. Ja. Da gleder vi oss til det. Tusen takk, mine herrer. Takk.